Nå har vi sett at det grønne skiftet slik det fremstår i dag, jo at man tar og tømmer lommebøkene til privatpersonene, og så tar man og fyller opp statskassen. Det jo så langt vi har kommet. Og så grønt skifte. Altså, jeg tror man må skille mellom to ting. Det ene forurensning. Der det masse arbeid å gjøre, særlig i elver og havet, altså, og elvene i Asia. Så det noe man kan påvirke, og så det noen ting man ikke kan påvirke. Og jeg tror man skal, for eksempel CO2-utslipp, det kan vel diskuteres hvor skadelig det er. Og så da vi tilbake til deres manglende evne til å trekke en analyse av livsløpet. Jeg ikke sikker på at hverken vindmøller eller elbiler er, kan du si, spesielt grønne hvis du tar hele livsløpet i betraktning. Jeg så en statistikk her en dag, så det er helt vanvittig hva som trengs av betong og stål og kobber og andre mineraler for å lave både en elbil og for ikke å snakke om en vindmølle. Og så er det vel mange, nå har jo EU vedtatt at vi skal ha energieffektivitet, så alle hus skal jo reetableres innen 2030, skape masse arbeid for byggebransjen, men er det egentlig grønt? Jeg vet ikke, jeg kan ikke godt nok, jeg har ikke tid nok til å ta hele verdikjeden. Så det er jo en beleilig måte å skape veldig mange nye arbeidsplasser på, ved å sette det grønne skiftet, både med tanke på liksom både utdanne folk og finne jobber som kan sysselsette folk i ekstra antall år for å omstille og alt mulig? Ja, jeg vet ikke så mange arbeidsplasser det blir av det da. Når en vindmølle står der, jo det er noen arbeidsplasser å bygge vindmølle og sikkert noen for å gi den service. Og så er det sikkert noen som skal ha servicebåter hvis de skal bygges ute i Nordsjøen. Men altså, i Norge blir du jo drept hvis du, omtrent i hvert fall fengslet, hvis du dreper en havørn. Mange havørner tar disse vindmøllene. Og jeg synes det virker så veldig lite gjennomtenkt. Og jeg er helt sikker på at hvis man virkelig analyserte atomkraftverk, ja, det er dyrere å bygge, men det er, kan du si, sustainable på norsk, da. Det er stabil kraftleveranse. Sol og vind er jo helt avhengig av at det blåser og at sola skinner. Atomkraftverk vet du at du har der, og de aller fleste er bygget med gammel teknologi. Nå er det jo slik at man ser for seg at den nye teknologien, mindre flyttbare eventuelt atomkraftverk, representerer en langt lavere risiko og er tilbake. Finne åpnet et nytt atomkraftverk som ble koblet til nettet nå for noen uker siden. Engelskmennene har vedtatt å bygge, franskmennene har vedtatt å bygge. Jeg tror kanskje Norge skulle sette seg og analysere. Hva kan skaden være ved å ha et atomkraftverk på Finnskogen eller et eller annet sted? Men er det for mange, skal vi si, never inn i subsidier og statlige eller skattepenger for å få i gang disse prosjektene her, og at mye lobbyisme for å få nettopp, altså mer sol og mer vind, at det er nesten som å snu et enormt cruiseskip det her, og liksom skulle vende blikket mot for eksempel kjernekraft, bort fra det som man har vært mantra nå i mange, mange år? Du er vel tilbake til politikerne, og så var det politikerne, var det Finn Gustavsen sa, at politikere er så bøyelige at de kan stå oppreist selv uten ryggrad. Det var ikke helt det han sa, men det var noe som lignet. Politikeren har jo fått dem for seg at den nye ungdommen har jo blitt nedprintet av hvor skadelig disse klimaendringene er, og hvor mye vi kan gjøre med det, og så videre. Og de har jo da løpt mann av huset for å stemme Miljøpartiet De Grønne og andre miljøfokuserte partier. Og plutselig så er alle partiene blitt veldig miljøfokusert, uten at de kanskje nødvendigvis vet årsak og sammenheng. Jeg bare ser på Høyre, da, altså det er jo vanskelig, altså det er jo, alle adapterer jo miljøsaken, kanskje bortsett fra FRP, men det er sikkert der også. Alle partiene har gått liksom inn og blitt miljøpartier på sett og vis, da, at det er veldig litt som skiller, skal vi si, en miljøbevisst høyrepolitiker fra en MDG eller SVR. Eller. Veldig, veldig lite. Og litt trist, for det der er du inne på populismen, nå er det det som er populært hos velgermassen. Ja, da løper vi, og så blir vi også grønne. Men det er noe ansvarlig, og så spørsmålet, hva er grønn politikk?
en ansvarlig grønn politikk, rydde opp I forurensningsproblematikken og så videre, det har jeg fått. Hvorfor satser ikke folk for eksempel vanvittig på å begrense befolkningsveksten? Altså den største trusselen mot miljøet jo befolkningsveksten. Gjør ting som vi kan gjøre noe med. Jeg tror hvor mye CO2 det I atmosfæren, eller det solen som bestemmer stort sett. Det den store bestemmende kraften da, på betingelsene på jordkloden. Så, nei, det populistisk, og det der de mangler ryggrad til å si at dette bare tull. Elektrifisering av sokkelen, ja, ja. Hva oppnår man med det? Bruker 50 milliarder kroner, staten betaler det aller meste, for de jo de fleste oljeforhørsel, det 72% skatt på oljeinntektene, og så eier de jo I tillegg. Ja, så staten skal da bruke 50 milliarder kroner, det ganske mye penger, på å elektrifisere sokkelen. Oppnå null, niks, ingenting. Mm. Det eneste de oppnår at etterspørselen til strøm I Norge, eller tilbudet av strøm I Norge, reduseres med 10%. Og der tror jeg heller ikke de har greid å tenke igjennom en kost-benefit eller en konsekvensanalyse. Det et ekstremt blikk på Parisavtalen og de klimamålene man skal nå. Der, altså det var vel en ganske overveldende flertall for å gå for elektrifisering nå, så det virker som det faktisk det med den retningen det går nå, men det jo... Det er jo den manglende debatten der, at hvorfor vi skal kutte så utrolig mye fra å ha en energimix som allerede ganske clean. Altså, vi kutter jo helt avsindig mye som prosentvis I forhold til på en måte, utgangspunktet vårt, som jo på en måte, jeg vil si mange andre land I verden har et mye verre utgangspunkt enn oss, så kan jo kutte ganske mange prosent uten at de lider av den grunn. Da. Jeg tror jo, jeg har et bevisst forhold til det, det veldig fornuftig. Men dette jo ikke et bevisst forhold. Den gassen blir brent. Et eller annet annet sted. Altså det helt klimaneutralt. Mm. Det bare for at det skjer ikke på norsk kontinentalsokkel, det skjer I Tyskland. Mm. Og kanskje Ukraina-krigen har påvirket større også. For nå trenger jo Europa en sikrere gassleveranse da, enn det Russland og Ukraina representerer. Mm. Og kanskje det det som bakgrunnen. Men det virker jo helt fjernt. Bare det å komme med forslaget helt fjernt.